Gode landsmøte, dirigenter. Trygve og Marit, takk for gode taler. Jeg skal ta kommunereformen, eller sentraliseringsreformen. Det hadde ikke vært utredninger om sammenslåinger av kommuner i hele landet hvis det skulle være en lokal vilje. Jeg kan ikke se et slikt lokalt engasjement. Det er én grunn, Sanner og blå-blå regjering. Med all respekt, det er ideologiske forskjeller på parti og hva vi mener. Men må være ærlig, hvorfor et sånt hastverk? Hvorfor et slikt omfang å kalle det en kommunereform? Det blir bare feil bruk av begrep. Det er en gedigen sentraliseringsreform. Begrepet robust, da må vi ta tilbake. Det er begrepet hører hjemme i Distrikts-Norge. Vi har en viktig jobb å gjøre, og det er å være med på myteknusing. Det er en myte at vi må. Det er en myte at Senterpartiet er mot sammenslåing. Det er en myte at det er vanskelig å rekruttere kompetanse til alle kommuner. I den grad det er en vanske, så er det ingeniør, førskolelærer, sykepleier i større byer som har vansker. Små kommuner har ingen problem. Det er en myte at det er lågere kostnad med større kommuner. Reformen i Danmark beviser at det var ikke kostnadeffekt, og det har heller ikke vært en effekt på byråkrati. Det øker byråkratiet, og det blir færre folkevalgte. En demokratireform må være feil. Når vi går fra 428 til 100 kommuner, det er jo ikke å styrke folkestyret. Å fjerne 6000 lokalpolitikere vil ikke styrke demokratiet. Dette fjerner makt over til embedsverket. For Senterpartiet sine medlemmer så er det ikke vanskelig å forstå at Norge i dag hadde vært medlem av EU hvis ikke spørsmålet hadde vært gjenstand for folkeavstemming og vært grunnlag å vært med inn i en valgkamp da før 94. Dette går for fort, dette går for langt, oppgavene kommer langt etterpå. Det er urealistisk og sentraliserende. Framtiden for kommunene det er å samarbeide mer. Hastverk, Sanner. Du har ikke tid til dette her, for dette er mot folks vilje, og folk vil vise det i 2017. Telemark vil utfordre resolusjonskomiteen til å utarbeide en resolusjon som tar for seg Senterpartiets ideologiske fane. Denne fanen må vi ha med oss ut i valgkampen nå i 2015 og i 2017 når vi skal i stortingsvalg. Motkraft om sentraliseringsbølger, det trenger vi nå som herre i landet. Dette gjelder både kommunereform, sykehusnedleggelser, politireform, samferdsel. Ja, gode nærmiljø. Takk. Da er det nummer 19 som er Tor Bjønnes, deretter nummer 269, Sandra Borch.